Jeg har hatt en del turer ned på gården til Jan, og Jan visste at jeg var en storsamler og hadde en ganske komplett serie. Men så sa Jan, må du komme inn, og så skulle han vise meg noe, som da tydeligvis han visste at ikke jeg hadde. Og bare det uttrykket som Jan kan få til, når han dro den opp av eska, og jeg tenkte det var jo ikke så spesielt, cheek to cheek. Men så snudde han den, og da skjønte jeg at her var det noe spesielt. For på den norske utgaven så har Jan øynene lukka på den ene siden av coveret, og åpen på den andre. Så dette er den argentinske utgaven. Og da, etter å ha sett den, så visste jeg jo at her var det noe som fantes som ikke jeg hadde. Så da var det bare å leite og grave. Og heldigvis, etter mye leiting, så fikk jeg den i samlingen min. Så den er nå i Arendal på Tegnmuseet.